Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro. Jeg Pia. Og i dag så skal vi snakke favoritter. Mars ferdig. Snart det påske og april. Fra i dag så har Mikkel nå ferie hele påska, men vi har ingen planer i påska. Vi skal bare slappe av og kose oss, spise litt middag sammen og sånne ting. Gå litt turer, være ute. Det kommer til å bli herlig. Det ikke det vi skal snakke om nå. Nå skal vi snakke om ting vi har likt tidligere. Ikke hva vi gleder oss til fremover. Jeg har en leave-in-krem her. Dette hjertelig, og den her fikk jeg i den der boksen som jeg fikk i Valentine's Day slash morsdagsgave av Petter. Lovables heter den vel, fra Lyko. Jeg har en video hvor jeg går gjennom og tester og sånn, så jeg kan linke den i infoboksen under. Men den kremen her har jeg vært superfornøyd med. Eneste som litt dumt at jeg måtte jo lukke den her opp for å starte å bruke den, men jeg får ikke til å låse den igjen. Så jeg måtte være veldig forsiktig når jeg skulle frakte den hit i dag, at det ikke noe presset på, for da hadde jeg fått sånn her utover hele. Kan jeg spørre, det til håret? Ja. Så har jeg også noe annet til håret. Dette Lavish Care Rescue Me Leave-In Conditioner. De her har vi fått i en goodie box. Jeg har brukt opp min. Den her fikk jeg vel kanskje av deg? Ja, så tror jeg du også fikk mamma. Nei, mamma fikk ikke det nå. Nå fikk jeg en sånn saltspray ting. Jeg innbiller meg også at jeg har fått den her en gang. Altså, det her tredje flaske jeg bruker. Jeg lurer på om du fikk en tilsendt av en som ser på videoene våre. Ja, så jeg har brukt tre sånne snart. Men jeg elsker den. Jeg synes den kjempebra. Og det siste at jeg har nå vært forkjølet i hva føles som evigheter. Mikkel tok med seg litt sånn snufsing hjem fra barnehagen, og det sitter veldig hardt hos meg. Men fordi jeg er forkjølet, så blir jeg veldig tørr på leppene. Det jeg som regel hele tiden, men spesielt når jeg forkjølet. Og så blir jeg tørr på leppene, så klarer jeg ikke å la meg pelle, og så blir jeg veldig sår. Jeg bruker Elizabeth Arden 8 Hour Cream Lip Protectant, og den veldig bra. Smaker litt sånn i. Lukter det da, bare. Ja, men veldig bra for leppene. Jeg har også noe til hår. Det fra Vella Professionals Perfect Me BB Lotion for håret. Skap et naturlig slett hår. Det blir jo ikke slettet han slett. Det jeg har lagt merke til at for meg så hjelper det å kontrollere frizzen. Så jeg bruker den i tillegg til denne andre kremen som jeg har, som jeg absolutt elsker. Og det siste e-cooking multibalm. Litt av samme grunn som Guro snakket om. Vært forkjølet, vært ekstra tørr på leppene. Og den her funker utrolig rolig bra. Vi har jo også i tube, men vi fikk i en gurreboks en sånn bitte liten krukke ting, og den litt lettere å ha med seg rundt omkring da. Når det kommer til mat, så har vi spist fra Moss Sushi, og det absolutt favoritt sushi-stedet våre i Moss. Ja. Det ligger i Varnaveien 34, hvis ikke jeg husker helt feil. Vi la ut et Instagram-innlegg om dem, fordi at vi bare superglad i dem, og de har bubble tea, og de har den beste sushien. Og med en gang så var det sånn, dette burde vel være merket som spons, og jeg bare sånn, kan man ikke skryte av ting uten at det skal være sponset, liksom? Vi har ikke et samarbeid med dem, vi bare skryter av dem, fordi vi elsker maten derfra. Mm-hmm. Pluss at de som jobber der, de altså de nydeligste menneskene som finnes. De blir så glad, og så takknemlige hver gang man kommer innom. De bare nydelige mennesker, som gjør sushien litt bedre det også, egentlig. Jeg elsker sushi, og jeg elsker Moss Sushi. Og så var jo jeg og Petter i Sverige, og da kjøpte jeg den her, og det var siste posen de hadde igjen. Hadde de hatt flere poser, så hadde jeg kjøpt flere, for jeg vet at jeg liker dem. Buffalo Blue Cheese Ostepopp. De ser jo ut som ostepopp. Og den her faktisk glutenfri, men de så utrolig gode. Den kyllingving-varianten de liksom smaksatt etter, da, jo gjerne kjempestert. Mm. Men de her, altså, de har kick, men det ikke for mye. Og det liker jeg. Jeg har en del drikke. Favoritt-teen min, som fra Lipton, som noen sånne sitrongreier. Som jeg synes kjempegod. Jeg har helt dillet på en apelsinjus jeg kjøper på Rema. Og det ikke så veldig lenge siden jeg begynte å kunne drikke apelsinjus, for magen min har ikke helt vært i samkjør med apelsinjus. Men nå kan jeg endelig drikke det, og jeg synes det kjempegodt. Og så har jeg også en Lerum apelsinsaft, som jeg synes veldig god. Så jeg blander den litt svak. Musikk. Vi skriver som vanlig sangene i infoboksen, for her kommer det til å gå litt fort. I mars så har jeg vært sånn, nå skal jeg prøve på noe nytt. Det er nytt for meg. Ingen andre synes det her nytt.
Men jeg var sånn, ok, nå skal jeg høre kun på en og en artist. For jeg har jo en sånn samleliste som jeg putter alle sangene jeg liker inn på. Og så hører jeg bare på den. Jeg har hørt masse på Ruben, og så har jeg hørt masse på Niall Horan. Så jeg hørte litt på One Direction-sanger, og jeg synes det var bra sanger, men når de gikk, liksom, fikk solokarriere, så har jeg på en måte dettet litt av. Det hender at jeg liksom har likt et par sanger sånn innimellom. Men i mars da, så hørte jeg mye på Niall Horan sine sanger, og han har en utrolig fin stemme, men han har også veldig mye fine sanger. Så de to er favoritter, men så har jeg noen litt sånn single sanger, eller hva jeg skal kalle det. James Arthur spilte inn sin versjon, ikke sin versjon, han spilte inn en versjon av A Thousand Years av Christina Perry, og den mannen, han kan synge Bæ bæ lille lam, og så hadde jeg vært sånn fordi han synger så fantastisk fint, og den sangen var veldig bra. Så har vi Dynasty av Mia, med to i'er. Chasing Shadows, Alex Warren. Goosebumps, Meghan Trainor. Dear God, Ruben. Second Hand Love, Julie Bergan og Ruben. Melancholia, Ruben og Emma Steinbakken. Paper Houses, Niall Horan. Chronically Cautious, Braden Bales. Og Homeless, Maria Mena. Du sa det skulle gå kjapt, det var alt annet enn kjapt. Men jeg har gjort litt det samme som Guro, jeg har hørt kun på artister, men jeg har tatt CD for CD, sånn som Rascal Flatts, altså begynte jeg på første CD nemlig, hørte på alle sangene, og så gikk jeg videre til neste CD. Og så har jeg hørt også på en del 90-tallsmusikk, som dere kommer til å skjønne. I Finally Found Someone, Barbara Streisand og Bryan Adams. Jeg tror det er en av de fineste kjærlighetssangene jeg vet om, nå som jeg har hørt den på nytt og husker den. This Kiss, Faith Hill, When You Believe, Whitney Houston, Mariah Carey, Burn, Carrie Underwood, Two Black Cadillacs, Carrie Underwood, Crazy Angels, Carrie Underwood, Look at Me, Carrie Underwood, Only Us, Carrie Underwood og Dan plus Shay. It's Not Just Me, When the Sand Runs Out, Holding On, They Try, Fall Here, Come Wake Me Up av Rascal Flatts. Tenkte jeg vil jo ikke si Rascal Flatts etter hver gang. Chronically Cautious, Braden Bales, Goosebumps, Meghan Trainor, Eyes on Me, Celine Dion, Rise, Callum Scott, I Can't Let Go, Ben Adams, og 24/7 av Rodgers og Ben Adams. Jeg har også vært på et litt Ben Adams-kick da, etter at vi så på We Will Rock You. A Thousand Years, James Arthur, Uro, Freddy Kalas, Walking in the Rain, Tomorrow, og The Things We Never Did av A1. Når det gjelder TV og film, så har jeg sett på Baby Daddy på Disney+. Jeg jobber meg sakte, men sikkert gjennom sesongene. Og så gikk det en ny Hallmark-film forrige helg, som vi fant på YouTube, som heter A Picture of Her. Mm. Ja, med Tyler Hines, som er en av mine favorittskuespillere når det gjelder Hallmark. Og den var veldig søt og veldig fin. Jeg har utrolig nok bare to ting av favoritter når det gjelder TV og film, fordi jeg har brukt mye av måneden på å lese bøker i stedet for å se på TV. Men jeg har sett Beauty and the Beast TV-serien, den ligger på Viaplay. Det er en serie som jeg og Guro følte med på når han først kom, mm. Men så tror jeg vi bare fikk sett to sesonger eller noe sånt nå. Ja, så jeg hadde ikke sett alt, og ble litt sånn oppslukt av den i begynnelsen av mars. Og så begynte jeg å lese en del, og da fant jeg ikke noe mer å se på. Men jeg og mamma på tirsdag denne uka her så en film med Tom Holland som heter Chaos Walking. Den ligger også på Viaplay. Det er basert på en bok. Jeg fikk litt lyst til å lese trilogien når jeg har sett filmen, så den var også veldig bra. Litt mer random stuff. Hanskene mine. Vi har vært en del ute nå i mars. Mikkel elsker jo å være ute, og da kan ikke jeg fryse på henne. Hansker er tingen. De her er kjøpt på sportsbutikken på Vestby-senteret. Petter har like, han har bare svarte. De har holdt hendene mine gode og varme. Så er jeg veldig fornøyd med dette PC-etuiet som jeg kjøpte på Morris på nettet. Så har jeg vært veldig fornøyd med det å ha et ryddig kjøkken. Det er ikke så veldig ryddig nå lenger, av diverse årsaker, men det var veldig deilig å ha det ryddig. La meg til en sånn fin vane at før jeg gikk og la meg på kvelden, så gikk jeg over og vasket over benkeplatene, passet på at oppvasket var i oppvaskemaskinen og sånn. Hasker det litt ut, men jeg skal tilbake dit. For det var veldig, veldig behagelig å ha det ryddig der hele tiden. Og så har jeg en ny app som jeg har likt veldig, veldig godt. Jeg vet ikke hvordan man sier det. Toleio? Det er sånn det skrives i hvert fall. Det er en app hvor jeg lærer meg tegnspråk. Du kan kjøpe sånn premium abonnement som koster 150 kroner i måneden. Det har ikke jeg gjort enda, for du kan fortsatt ta ganske mange leksjoner uten å måtte ha det. Jeg har
alltid vært veldig fascinert av tegnspråk. Jeg synes tegnspråk er en veldig nyttig ting å kunne. Spesielt når man jobber i butikk. Hvor fint hadde det ikke vært hvis jeg i hvert fall kunne noe grunnleggende? Noe, ja, kunne liksom... i hvert fall det å kunne si hei, hvordan går det? Eller tusen takk, eller ha det bra, og sånne ting. Jeg lærte meg en del tegnspråk for ganske mange år siden, fordi mamma gikk på tegnspråkkurs. Jeg føler jo at jeg husker litt enda, fordi jeg lærte ut av bøker, da. Så ser jeg jo det at det er mye lettere, fordi at det står liksom under da, hva det betyr, og så får du se tegnet, eller tegnene, altså setningene. Men jeg digger den appen, jeg synes det er kjempeinteressant, og jeg håper jo at gjennom den appen, at jeg i hvert fall, ikke det at jeg kommer til å være flytende i tegnspråk, men at jeg kan lære meg en del i hvert fall. Nevnte de stad, har hatt dilla på å lese i mars. Tror nok det kommer til å fortsette, for jeg er nå virkelig inne i det å lese. En av bøkene jeg leste i mars var Before the Coffee Gets Cold av Toshikazu Kawaguchi. Jeg vet ikke om jeg sier navnet hans riktig. Det var en utrolig fin bok. Jeg så Cornelia hadde lagt ut på storiesen sin her om dagen om at hun drev å lese den nå. Det er en av tre bøker. Jeg har kjøpt meg bok nummer to, så jeg skal lese den i april. Og jeg gleder meg allerede nå, for den var kjempefin. Så driver jeg og jobber med å få i meg litt mer vann. Da kommer den koppen her godt med. Den fikk jeg i kalendergave 1. desember av Guro i 2022. Og den fyller jeg med vann. Jeg tar litt isbiter oppi. Og så prøver jeg å ha som mål at jeg i hvert fall skal få i meg to sånne i løpet av en dag. Den er kjøpt på Hørliv sin nettbutikk, forresten. Så har jeg den ukesplanleggeren som jeg har fått av Guro. Den bruker jeg til å planlegge måltidene mine. Den ser sånn ut. Noen uker skriver jeg opp alle måltidene, andre uker skriver jeg bare opp middagene. Jeg har noen klær. Jeg har den gule genseren her, som er fra Kapal. Og den har jeg brukt sammen med denne svarte paperbag-buksa fra Kapal, den også. Det har liksom vært et av favorittantrekka mine i mars, så jeg synes det var kjempefint. Og så har jeg også likt den skjorta her fra Cubus, som er en brun, litt tynn skjorte. Og så er det, skal man kalle det, skrumpa sammen på... Det er ikke det man skal kalle det. Det er virkelig det tekniske begrepet, føler jeg. Ja, litt tilbake til det å lese. Jeg ble også tipset på Instagram om en app som heter Goodreads. Den brukte jeg for mange år siden, men jeg kom aldri egentlig inn i det å bruke den. Og nå har jeg helt dilla. Så der legger jeg ut hvilke bøker jeg holder på å lese. Jeg legger ut bøker jeg vil lese. Jeg legger ut bøker jeg har lest. Jeg skriver veldig korte reviews. Jeg har ikke lagt veldig mye tanke inn i det enda, men det kan hende jeg kommer litt mer inn i det etter hvert. Så er det to felles favoritter. Den ene er vi var og spiste lunsj på Ro sammen med Andrea og Asbjørn. Og det var så utrolig koselig. Det var veldig koselig. Ro har jo veldig god mat, det er ikke det. Men selskapet var det mest positive med hele opplevelsen. Og så må vi jo selvfølgelig nevne We Will Rock You. Vi har en egen video der vi har snakket om den som vi kan linke i infoboksen under. Så vi skal ikke ta opp alt for mye av tiden deres til å snakke om det nå. Åh, den var så utrolig bra. Og jeg fikk sett den to ganger. Det jeg skal nevne er en ASMR-video på YouTube. Den er laget av Visual Sounds 1 ASMR. Jeg linker videoen i infoboksen under, og den heter Jen's Kitchen Cooking Wooden Food ASMR. Hun lager mat med treleker, og jeg trodde ikke det var noe som jeg kom til å like å se på, men de lydene som kommer av det, jeg var sånn... Det er så avslappende, og det tror jeg er den ASMR-videoen jeg har sett mest på i mars. Det er som regel den jeg setter på først når jeg skal sove. Og så får jeg sjelden sett den ferdig, fordi jeg sovner. Men den var skikkelig, skikkelig behagelig. Før vi sier takk for i dag, så må vi bare takke medlemmene våre. Elin, Kristine, Mona og Ingrid. Tusen takk for støtten. Tusen takk. Tusen takk for at dere så på. Legg gjerne igjen en kommentar og fortell oss noen av deres favoritter fra mars. Ha en kjempefin påske. Dere ser oss i morgen, så det er... Men ha en fin påske allikevel. Ja, ja. Og så snakkes vi. Ha det!